Holberg var professor i retorikk i 10 år. Og han brukte utrolig store deler av karrieren sin på å kritisere retorikken. Og det synes jeg er interessant. Hvordan kan en som er professor i retorikk bruke så mye tid på å kritisere? Jo, fordi at han mente at det var alt for mye fokus på store, flotte formuleringer, siret tale som han skrev. Og i Nils Klim så gjør han narr av disputasøvelsene på samme måte som han gjør i Erasmus Methanus, ved å si at der, i den underjordiske verden, der oppadlet de folk til å holde disputaser, og man så på det som ren underholdning. Det som på universitetene var regnet som den seriøse formen for utveksling og sannhetssøking, det gjorde han dypt narr av. Og hvorfor gjorde han det? Altså, hvorfor gjør en som er professor i retorikk så narr av retorikken? Fordi han var ute etter en annen type offentlig debatt. Moralske tanker som på en måte er oppsummeringen av hans... Ja, det er hans liksom storverk på slutten av karrieren. Han er blitt baron, han har gjort alt. Da oppsummerer han, og han er i ferd med å testamentere arven sin til Sorø Akademi og skal lage en egen utdannelse, en alternativ utdannelse der. Da snakker han om at det han vil er å få disse disputasøvelsene ut av undervisningen og heller ha en ekte dialektisk undervisning mellom lærer og elev, der begge kan få noe ut av sannhetssøken.